kommer opp og blir store som meloner. Fleip og Lini. Nei, nei, Faktorama. Bullre! Det en palestinsk helgedag. Jeg lover, det sant. Bullre! Hei! Fleip og Lini. Eller Faktorama. Da ønsker jeg velkommen til Fleipolini eller Faktorama i dag. Steinar Sagen heter jeg, programleder i Radioresepsjonen, og nå også programleder for dette litt segmentet jeg har kalt Fleipolini eller Faktorama. Vi skal gjennom en del ord. Jeg skal presentere noen ord for dere to, Bjarte og Tore. God dag. Hei, og dere skal i dag forklare ordet på mest mulig kronglete vis. Krumlete, men det skal ikke være... Har du tenkt ordentlig gjennom det? Nei, selvfølgelig har jeg ikke det. Men du skal forklare det på mest mulig krumlete vis. Jeg vet at dere forklarer dere krumlete uansett, men det skal ikke nødvendigvis trekke så veldig ut i tid. Men det skal være riktig svar? Det skal være riktig svar. Ja, akkurat. Men det skal være så krumlete som overhovedet mulig. Yes, den som har den mest krumlete og riktige besvarelsen får da poeng i dag. Og det første ordet går til deg, Bjarte. God dag. Det er kontekst. Ja, kontekst, det jo at noe ting på, at du skal forklare noe, og så det riktig og da på en måte å få det sammenfattet sånn at det blir i riktig kontekst. Hvis at jeg skal si at Steinar har briller på seg, så det viktig at det, du da får det inn at han da har vært hos en optiker for å fått briller, og da kommer brillene da inn i den konteksten med at du må til optiker for å få deg briller som Steinar på seg har. Ja, så ganske fint. Ja, men han har jo doktorgrad i å prate kronglete fra før. Kontekst. Kontekst, du kan si på en måte, så kan du sammenligne det med at la oss si jeg har vann, klorvann. Da er ofte den vanlige måten å kunne kontekstualisere klorvann på og plassere det da i noe, da henholdsvis en svømmehall i dette tilfellet. Og det er da en måte å skape en ramme rundt noe som gjør det på en måte mer forståelig for den du skal fortelle noe til som har med konteksten å gjøre. Det var imponerende. Faktisk. Vet du hva, det var faktisk, det var nesten ikke kronglete, men det var kronglete fortalt. Ja. Jeg vet hva, jeg gir poenget til deg, Tore. Fuck yeah! Ja, det var kronglete, og så var det på en måte... Riktig også. Ja. Både riktig og kronglete. Ja. Det er akkurat det du etterlyser. Ja, ok. Neste ord, da skal du få lov til å begynne, Tore. Ja, ja, ja. Og det er, hva var kontekst? Kontekst er begrepet for omstendighetene omkring en hendelse eller en tilstand. Mm. Konteksten virker inn på hvordan vi tolker den hendelsen eller tilstanden, og den kan også virke inn på hvordan hendelsen forløper. Jeg merker nesten, at jeg driter i det. Ja. Men det var nesten mer kronglet enn det vi forklarte. Ja, det var sånn. Ja. Kanskje rett og slett forklaringen vant? Ja. Neida. Tore, ordet kommer her, og husk å være kronglet da. Frilans. Frilanser eller frilans? Frilanser. Altså, du kan engasjere deg yrkesmessig på forskjellige måter. Blant annet kan man være fast ansatt, man kan være midlertidig ansatt, man kan ha et engasjement over en begrenset periode, eller man kan arbeide som såkalt frilanser. Denne kategorien skiller seg fra de andre på den måten at man har ingen av de faste ansattes rettigheter, men man har ofte selv et eget foretak som driftes da som et personforetak, altså en enkelt persons foretak som da fakturerer ofte bedriften den jobber for. Kjempebra. Veldig fortydelig. Og fortydelig? Ja, vi får høre på Bjørte. Frilans, det kommer egentlig... Skal det ikke være så langt? Nei, frilans, det kommer egentlig av... Frilans kommer egentlig av det gamle ordet ridder uten lanse. Han var altså lansefri, men som betyr at du kan... Det kan være en bra ting, men det kan også være en god ting. Noen foretrekker å jobbe frilans, altså at du jobber, men du trenger ikke jobbe så mye. Du kan jobbe når du vil. Du kan bli oppringt og få beskjed om at jeg vil gå og jobbe. Nei, vil jeg jobbe, for jeg er freelance. Det kan være noe trist nå, for du kunne tenkt deg mye mer jobb, at du var på jobb hver dag, men du har ikke noe valg, for du må være hjemme uten lanse. Det er ikke en ordentlig forklaring. Nei, det er kjempegrunnet. Det må være korrekt. Du kan ikke bare si feil ting. Det kan være en bra ting. Lansefri, det har vel ingenting med sak å gjøre. Ja, men det er riktig, altså, begrepet
begrepet ble først brukt av Sir Walter Scott i 1771. Nei, han levde i 1771 i 1832 i Ivanhoe for å beskrive middelaldersk leiesoldat eller en fri lanse, så det er riktig. Men det er jo det, det er jo det, ikke sin sjang. Men det er veldig krummelt å gå hele den veien for å forklare en fri lanse, så derfor fikk Bjørte den. Og det siste ordet vi skal til, nå begynner vi å få dårlig tid, så må vi svare ganske kjapt og krummelte, hvis det er krummelte som heter det. For en utfordring. Eurytmi, Tore. Eurytmi. Ja, men det er på en måte det motsatte. Nei, vet du hva? Jeg har nye regler. Skal forklare det så godt som mulig. Eurytmi, vær så god. Så fort som mulig, ja. Ja. Jeg har ikke peiling. Ok. Det er noe de gjør på Steinerskolen. Ja. Eurytmi, det er en slags gymnastikk, bare etter musikk, og er ganske fri, med frie bevegelser og sånn, der man uttrykker luft, vann, blomster og sånn, gjennom bevegelser med kroppen. Bjarte fikk den, siden du sa ikke hadde peiling. Eurytmi, jeg sa det er noe du gjør på Steinerskolen, det er en bevegelseskunst skapt av kretsen rundt Rudolf Steiner, spesielt hans kone Marie. Ja, han nevnte ikke Steiner. Jeg sa det jo! Sa du Steiner? Ja, jeg sa det. Og sa ikke Rudolf. Den forsøker å uttrykke tale og musikk gjennom bevegelser, og ble av Steiner betegnet som synlig tale og synlig sang. Nei, han får Om reglene i dag var de beste, vet ikke jeg. Nei, noen av de beste reglene jeg har vært på.